Det er ikke alltid jeg pakker alle bøkene selv til litteraturtoget. Oftest så har jeg veldig god hjelp fra de fantastiske medarbeiderne på Deichmans bibliotek. Og i dag skal dere få lov til å være med meg til Stovner, det nye biblioteket der. For der skal jeg hente Sejant Sjakas bok, Tante Ulrikkes vei, som vi skal ha med oss på litteraturtoget. Veldig godt forberedt. I år skal jeg ikke gjøre alle samtalen selv som jeg pleier, med mange gode hjelpere. Så det er jeg veldig takknemlig for og gleder meg veldig til. For i år skal jeg sette meg ned og nyte litt disse samtalene. Jeg tror det kommer til å bli kjempefint. Og til å intervjue Sejant Sjaka, den boka som vi skal nå hente på biblioteket her på Stovner, har jeg fått med meg Marianne Bogen, som er ordfører i Oslo og som har vokst opp på samme sted. Nå har vi kommet frem til Stovner, og nå skal vi møte bibliotekar Eli, som skal vise oss rundt på biblioteket her, og skal fortelle litt om hva folk leser om dagen. Dette er helt nytt. Det har flyttet. Ja. Fortell litt mer om biblioteket her på Stovner. Jo, vi åpnet 12. januar i år, så vi har nå hatt oppe bare noen få måneder. Og i den perioden så har vi hatt nærmest en tredobling av besøk. Så det er tydelig at folk liker seg her. Det synes jeg er veldig gøy da. Ja, kjempegøy. Og vi ønsker jo å være en gratis og terskelfri møteplass på Stovner. Vi er altså på hurtiglånshylla her på Stovner. Det er en hylle hvor du kan låne bøker som, hvor du ikke slipper å stå i kø. Det er eneste grunn til at denne boka er inne på biblioteket nå, og at vi skal kanskje få lov til å ta den med oss til litteraturtoget, fordi den har vært utrolig populær. Og alle de jeg snakker med på Instagram om bøker og hva de leser om dagen, så er det så mange som nevner denne boka. Ja. Og den har jo fått veldig mye oppmerksomhet. Hvorfor tror du den har fått så mye oppmerksomhet, og at folk er så glad og interessert i å lese? Ja, det er bortsett fra at det er en veldig, veldig god bok, så omhandler det med et tema som, eller forteller en historie, som ikke så mange har hørt før. Hvis man ikke bor på Stovner eller er oppvokst på Stovner, så er det ikke så lett å vite hvordan ungdom på Stovner har det. Og jeg synes forfatteren forklarer det veldig fint, eller forteller det veldig fint, at den ulikheten det kan være blant ungdom, som selv om de har vokst opp i samme blokk, så har de et helt annet utgangspunkt, og de er også, ja, de tar også imot utfordringer og muligheter på veldig ulik måte. Det er veldig spennende. Vi er så heldige at vi skal få lov til å ta med oss denne boka til Stavanger. Og da skal vi ha et lite stykke Oslo i Stavanger. Da har jeg invitert Marianne Bogen, ordfører i Oslo, som også er oppvokst her på Stovner, for å snakke med Sejant Sjaka om denne boka han har skrevet, og det gleder jeg meg veldig til å høre på. Så jeg håper at dere har lyst til å være med og høre på det også.